Nå kommer noen tall her. 8 OL-gull, 18 VM-gull, 25 NM-gull og 114 individuelle verdenscupseire. Det er altså til å miste pusten av. Men det er det Marit Bjørgen, en av våre tids aller største idrettsstjerner, altså kan se tilbake på. Og nå kommer boken om hennes liv, Vinnerhjertet, skrevet av NRK-journalist Ingrid Stenvold. Velkommen til dere begge. Tusen takk. Altså, Vinnerhjertet, denne boken, den tar for seg hele livet ditt, Marit. Opp- og nedturer, barndom. Men så toucher den også innom noe som har vært i nyhetene nå de siste ukene, som jeg bare har lyst til å begynne med. Nemlig om dette vektpresset i norsk idrett. Jeg hadde Maren Lundby her i går, som fortalte om sin grunn til å droppe OL. Jeg leste at for dere skijentene så snudde det litt da Bente Skari la opp etter Salt Lake City i 2002. Da ble det pirka i maten, jentene sluttet å spise dessert. Hvorfor ble det sånn? Først må jeg si at Maren Lundby er jo et fantastisk forbilde som er åpen og forteller sin historie. Nå er jeg på et elitelag, og det er jo små marginer, og vi vil jo hente ut det meste på alle områder. Og klart vekt og utholdenhet, det preger jo litt av. Så det er jo sånn i perioder, jeg vil ikke si at vi har et fantastisk støtteapparat rundt det laget vi har, og vi blir jo fulgt opp, men så er det kanskje noen som vil jobbe litt ekstra med vekta, og så kanskje droppe desserten, og så begynner andre å se det, hvorfor spiser ikke hun desserten? Da skal ikke jeg spise. Det er litt sånn, det er jo, vi reiser jo 200-250 reisinger i året, og så er det jo litt for at man blir påvirket av hverandre. Men så var det også da noen fra støtteapparatet som kom med disse kommentarene man kanskje ikke skal komme med litt mye saus i dag. Må du ha den colaen? Du opplevde det du gjorde? Ja, jeg opplevde det en gang da. Jeg må ikke si, ellers har det jo vært et fantastisk støtteapparat rundt oss gjennom hele karrieren. Men det er jo liksom, det ene setningen kan kanskje være med å utløse noe hos noen da. Men du hadde jo en sunn kropp, Marit. Jeg vet at du var litt sånn overrasket over at de andre jentene liksom ikke så til deg. Det var jo du som var den beste på laget. Det var jo kanskje du som burde ha inspirert. Ja, jeg følte i perioder det var frustrerende da, å sitte og føle og prøve å gjøre de riktige tingene og prøve å være et godt forbilde. Nå var jo jeg kanskje mye eller større enn de fleste, enn mange på mitt lag da, så kanskje. Og så er man kanskje det at man er best, at man føler at det er uoppnåelig, ja, på en måte. Men jeg følte litt på frustrasjon på det, jeg gjorde det. Men er det jenter i dag som går rundt i skisirkuset med spiseforstyrrelser? Jeg vil ikke si spiseforstyrrelser på et elitelag, for vi blir jo fulgt opp, og vi forbundet har, og vi må jo gjennom helsesjekk for å være med og representere Norge. Men det er klart at i perioder så kan det med fokus med mat ta over litt, og det kan jo ødelegge også mye av gleden. Men så er jo det at vi blir jo fanget opp, men så er det jo dem som kommer etter oss, som har oss som forbilder, som vi kan være med å påvirke deres utvikling i forhold til idretten. Og boken snakker også om, for du har jo følt på det selv, etter 20 år på en måte i det virkelige, sterke rampelyset, så ble det jo kommentert rundt kroppen din også, om muskler. Hvordan opplevde du det? Jeg synes det var tøft å stå i det, og ikke bli fortalt at det er ikke normalt å ha så muskler. Eller du bør klær på det, du må ikke vise frem kroppen din. Det er klart det er tøft å høre det, det er det. Men jeg må jo si at jeg er glad jeg sto så godt i meg selv og var trygg på meg selv. Og jeg visste også at den kroppen hadde bidratt til at jeg hadde blitt verdens beste skiløper. Men det er jo på en måte litt mobbing, vil jeg si. Og det er ikke dermed sagt at alle står like sterkt i seg selv heller. Og da kunne det vært med å utløse at man får problemer med vekt, eller får spiseforstyrrelse. Og det at du stod sterkt deg selv, det skyldes vel en viss oppvekst på en gård i Trøndelag, og det er der historien din starter, Ingrid. Altså, du kjenner jo selvfølgelig som NRK-journalist, som anker i Dagsrevyen. Hva som gjorde at du ville ta litt permisjon fra jobben for å liksom virkelig ta et dypdykk i Marits liv? Nei. Er man idrettsinteressert i Norge, så følger det gjerne en langrennsinteresse med, og alle langrennsinteresserte, så er Marit
den største, og har altså en så imponerende karriere. Og så det et eller annet med hun og den hun og har vært for kvinnelangrenn, og for det laget hun har ledet, som jeg synes var spennende, da. Og få lyst til å gå inn i. Er det mulig å være så sinnssykt rå med startnummer på, og så være så røys som mot det synlatende er da, utenfor sporet. Fordi vi er blitt tuta ørene full av dette med å ha en vinnerskalle og være, du må være litt kynisk, du må være litt egoistisk for å nå toppen, ellers så går det ikke. Men hva som overrasker deg mest av med Marits oppvekst? Fordi hun sitter jo, som jeg leste i går, på kjøkkenet og drikker kaffe, og det begynte hun med før hun begynte på skolen. Du, det er jo det også som er veldig, veldig fascinerende, som jeg koset meg veldig med når jeg skrev boka. Det er, altså Marit har på mange måter en oppvekst som kanskje hører til 10-20 år, en liten generasjon før. Hun har vokst opp med 4 generasjoner på gården. Hun har jobbet og tatt i et tak med foreldre og besteforeldre. Det var liksom, det var ikke noe hvile, du har ikke ferie på gård. Om sommeren stod hun 3 uker i siloen og lempa gras. Hun drakk kaffe med besteforeldrene fra du var 6-7 år. Sånn var det, ja, men sånn var det bare. Dere tok fjøsen alene, du og bror din, som 1 år eldre, fra de var 10-11-12 år, hvis foreldrene var borte. Altså, det høres, jeg vet for mange høres det nesten utrolig ut. Men i og med det også, så det la jo på en måte også et fysisk grunnlag, men også psykisk, tenker jeg. Det er ikke noe gratis, du må gjøre jobben, ellers så kommer du ingen vei. Skal jeg si hva jeg var nesten mest glad for å lese i går? At du festa! Det var liksom normal ungdomstid, og det hadde jeg nesten ikke forventet. For jeg også tenkte at du var vel en maskin da, fra barnspennene, men du var jo ikke det. Ikke det nydelig? Helt nydelig. Ja. Hva er det du hadde under senga di, Marit? Nei, jeg vil ikke anbefale alle det, men det var en dunk da. Ja, for Trøndelag så var han... Ja, og da er det ofte drikke som nødvendigvis ikke selges på pole, vi kan vel si det sånn. Men hadde det gått i dag, altså sånn å ha en normal da, oppvekst sånn som du hadde? Ja, det er jo det jeg vil få fram litt også. Jeg tror det er mange veier til rom, eller for å bli verdens beste da, er det. Så tror jeg også, for meg er det viktig å ha denne gleden med idretten, og det også å ha ungdomstida, og det har nok gjort at jeg forlenget karrieren min også. Så i dag, det er jo mye prat om spesialisering ganske tidlig, så jeg tenker jo det at for mange, noen passer jo det, noen har jo bestemt seg ganske tidlig hvor man vil den, og så er det noen som vil leve og bruke ungdomstida det, og det tror jeg også er kjempeviktig. Ja. Fordi jeg har jo hatt mine beste år fra 30 år og oppover, så jeg tenker det er viktig å ta vare på den, ja. Og ikke stresse ungene, barna eller ungdommen. Jeg tror jeg støtter dem og backer opp, men la dem gå opp veien selv. Jeg tenker, Ingrid, at det er ikke helt tilfellig at det er du som har skrevet biografien om vår store idrettsstjerne. Altså, du var jo selv et stort idrettstalent. Det er kanskje ikke alle som vet det, men du var på juniorlandslaget i langrenn, vant gull i junior-NM, var med i junior-VM. Altså, visste dere om hverandre på den tiden? Det er 3 år mellom dere. Jeg visste av Ingrid, det gjorde jeg. Jeg visste at hun var på juniorlandslaget, og... Jeg konkurrerte jo mot å, eller vi var på samme NM da, siste året ditt. Ja, du var 16, jeg var 19. Men det er sant, i den alderen så er man jo, det er naturlig å se gjennom år oppover, og så er jeg da, altså vi visste at det var en sånn der sterk generasjon den årgangen da, 80-81-årgangen. Hvem vant da, dere møttes dere da? Det er veldig viktig for meg å få sagt at det går rykter om at jeg gikk fortere enn deg på den 5 kilometer. Og det liker ikke du. Og siden da så gikk vi jo inn litt ulike. Ja, men skade på seg, det er jo ingen som kan matche Marit ditt, selvfølgelig. Men Marit, nå har du liksom fått karrieren litt på avstand. Klarer du å se de tallene jeg leste opp i starten? Klarer du å liksom... Se liksom på karrieren din, sånn som vi ser på den, på deg som et ikon, som en legende. Eller er det fortsatt vanskelig? Nei, det synes jeg er vanskelig. Og jeg får jo ofte spørsmål, ja, hvor mange VM-guld er det, eller OL-guld, det klarer jeg å ta. Men det er ikke ofte jeg klarer å svare på akkurat det.
Men det er jo det at jeg husker deler av karrieren min. Det er noen renn som jeg husker mer enn andre. Er det jo. Og så er det jo, men det er vanskelig å se for seg at den er legende. Jeg synes jo å leve lenge på den skidronninga, synes jeg når jeg får høre. Det er jo også fordi du er så ydmyk og fin, Marit, at vi elsker deg. Jeg kan si deg en gang til, 8 OL-gull, 18 VM-gull, 25 NM-gull, nå husker du det. Jeg skal prøve å huske det. Du, resten av historien får dere altså i Vinnerhjertet. Boken Ingrid Stenmo har skrevet om Marit Bjørgen. Tusen takk for at dere kom hit, og gratulerer med bok, begge to. Tusen takk. Programmet presenteres av Orkideer fra Plantasjen.